Dirigent, kjære landsmøte. Lokalprogrammet som vi har foran oss nå viser på en god og enkel måte hvordan Fremskrittspartiet kan gjøre en forskjell ute i kommunene. Noe av det viktigste vi kan gjøre etter kommunevalget er å kutte eiendomsskatten. Flere FRP-kommuner har i den nåværende perioden klart å kutte i den, og jeg håper at alle som får muligheten til å gjøre det, kutte kraftig. VG prøvde seg i dag med at vi har så mange skatteinnkrevere her inne, med at vi har sviktet velgerne våre. De glemte bare å nevne at ganske mange har kuttet kraftig. I Bergen, der jeg holder til, tilsvarer kuttet en er gjort gjennom skatten, et nasjonalt skattelette tilsvarer 3 milliarder kroner. Ikke bare er det en dobbeltbeskatning, men den virker ikke sånn som regjeringen tror. Den rammer veldig skjevt. Folk som leier betaler like masse eiendomsskatt som folk som eier. Og det å eie et hus betyr ikke at det er mye penger i banken. Likevel eiendomsskatten det sosialisterne bruker mest fram mot valget i september. Jeg har ikke oversikt over hvor mange ganger Arbeiderpartiet nevner eiendomsskatten for hvordan de skal løse ting. De får råd til alt og litt til. I Bergen etterlot Arbeiderpartiet seg et underskudd på 1 milliard kroner sist gang de styrte byen. Nå går de til valg på å ta inn 1 milliard kroner ekstra i eiendomsskatt. Det tallet er ikke tilfeldig valgt. Fremskrittspartiet får masse kritikk for å investere penger som vi har på lager. Problemet er at sosialisterne ikke kjenner seg igjen i døren når de møter seg selv der. For oljefond, det kan en ikke røre, men boligene til innbyggerne er tydeligvis fritt vilt. For å illustrere galskapen så har ligningsverdien på en liten leilighet som jeg har 20-doblet seg siden 2007. Dette kommer fra de som ikke skulle røre skatterne, men som tvang alle i kne for å måle seg til høyere skatt. Eiendomsskatt er et moralsk spørsmål, og ikke noe som vi kan kutte når vi finner rom for det, når vi får til alt annet. Det er viktigere med skattelette enn subsidiert SFO. Det er også viktigere med en bedre eldreomsorg, en bedre skole enn subsidiert SFO. Programmet som ligger til grunn for dagens debatt er et godt utgangspunkt for et kjempegodt valg til høsten, og for å gi frihet tilbake til innbyggerne. Likevel er det et par forslag jeg vil ta opp. Jeg er enig i at 8-åringer ikke selv velger hva klær de vil gå med. Men tror vi at et hijab-forbud virkelig vil løse problemet? Er forbud veien å gå for et liberalistisk parti? Vil vi nekte en livssynsnøytral privat skole som ikke vil forby hijab? Vil vi nekte de å starte opp? Jeg tror at en del foreldre absolutt vil tvinge jentene sine til å gå med hijab, uansett hva politikerne sier. Og de vil holde dem under både fritidstilbud, barnehage og skole, hvis det blir et forbud. Foreldre, det rammer bare ungene, altså. I Bergen er det et jenteprosjekt, der en gir dem aktivitet, i stedet for å fokusere på hva klær de går i. Det er en av store utfordringene. Ja. Jeg er ikke glad i hijab, men vi må evne til å tenke prinsipielt. Jeg vil helst ha mindre religiøse innslag i skolen, men det må tas i en helhet. Vi kan ikke forby noe vi ikke liker, bare fordi vi ikke liker det. Hijab er ikke et religiøst plagg, blir det sagt. Men likevel sies det at hijab bidrar til å segregere på bakgrunn av religion. Det hører ikke helt sammen oppi hovedet mitt. Programmet vi skal vedta i dag er et veldig godt utgangspunkt for et godt lokalvalg senere i dag. Til slutt vil jeg bare ta opp et siste punkt. Det går på skolekataloger. Programutkastet legger opp til at våre kommuner skal innføre det, men det har kommet en dissens som vil fjerne det. Skolekataloger skal profilere og informere om de forskjellige skolene i kommunen, og gi foreldre gode valgmuligheter. Og det er den eneste måten vi sikrer et reelt fritt skolevalg. Stem for å innføre skolekataloger. Stem mot forslag om hijab-forbud. Og gå inn i valgkampen med ett mål for øya, og ta et skikkelig FRP-kutt i eiendomsskatten. Takk.